9. 4. 5. Sorry for den, gutter. Og jenter. 6. 7. Å, shit, den fikk langt. Senere i dag skal vi ha en video av når vi spiller Assassin's Creed. Åtte. 9. Siste mål! 10. Nå er det slåsskamp mellom. Det ble ikke noen slåsskamp denne videoen. Eller jo, det ble det. Hva vil du gjøre etter denne slåsskampen? Tror du vil tape? Let's go for Rumble! Åh, han hiver seg. Gale spiller. Hei! Bryt opp! Hva skjedde?